Det her er en vanlig måte å beskrive en parabel på. Du har en ligning med x og y. Men la oss se litt på hvordan en kan beskrive en parabel rent geometrisk. Vi starter med en form her. Dette er en parabel, og hvordan kan vi definere denne formen her ved hjelp av geometri? Utgangspunktet for en parabel, det er et brennpunkt og en styrelinje. Og på grunnlag av det punktet og den linja, så er parabelen definert. Hvis vi tenker oss et tilfeldig punkt på parabelen, så skal det være like lang avstand fra punktet til brennpunktet som fra punktet til styrelinja. Og da er det alle de stedene der det går an å flytte det punktet, sånn at det tilfellet, det utgjør den parabelen. Og ja, la oss få noen tall på det her. La oss plassere det i et rutenett med x- og y-akse. Så har jeg plassert brennpunktet her på x lik 3 og y lik 2, og styrelinja på y lik 1. La oss se nå om vi kan klare å bruke definisjonen til parabelen til å finne ut av hva slags ligning som beskriver den. Så vi har denne situasjonen her. Og da kan vi tenke oss at ok, det punktet her, det kan plasseres hvor som helst. Så la oss kalle det for x, y. Ok, og da har vi avstanden fra brennpunktet her opp til det vilkårlige punktet. Der kan vi bruke en formel. Og det er jo da kvadratroten av forskjellen i x-verdi i andre pluss forskjellen i y-verdi i andre. Og den avstanden der, den skal da være lik den andre, også fra punktet og ned til styrelinja her. Og koordinaten her nede er jo samme x-koordinat og y-koordinat lik 1. Det betyr at avstanden kan skrives på den måten her. Og ja, siden vi tar egentlig kvadratrot på begge sider her, så er det ikke nødvendig å ta med kvadratrottegnet ifra den formelen for avstand. Fordi en kan jo bare ta opphøyd i andre på begge sider her. Så det kan en egentlig bare fjerne. La oss regne ut hva det blir på begge sider her. Vi ser nå at vi får et y i andre ledd på begge sider, så det kan vi trekke vekk. Men la oss løse det her med hensyn på y. Og da viser det seg at en ender opp med den parabelen som vi så på i starten, som egentlig er overskriften her. Og det er sånn du kan bruke definisjonen av en parabel til å komme fram til et uttrykk for den. Og hvis selvfølgelig denne styrelinja her ikke er horisontal, for eksempel hvis den er parallell med y-aksen, så vil du ikke få et uttrykk som y er lik, men du kan få gjerne x er lik, også et uttrykk med y i andre. Men det er veldig fint å kunne bruke definisjonen til en parabel, altså den geometriske definisjonen, til å finne et uttrykk for den, hvis det er nødvendig. Og ja, hvis vi går tilbake til den andre versjonen her, denne her, så vi kan jo se litt på hvordan den oppfører seg. Altså hvis jeg flytter på styrelinja her, så kan vi se at ja, jo nærmere styrelinja er brennpunktet, jo krappere blir parabelen. Og vi kan også se at dersom parabelen snur, det har et spesielt navn. Det kalles da for toppunktet på parabelen. Og det viser at toppunktet det er akkurat midt mellom styrelinja og brennpunktet. Og det er jo egentlig rimelig, fordi hvis vi flytter det her punktet ned, sånn at det er ned på midten her, så må det da være like langt fra det punktet til brennpunktet som fra punktet ned til styrelinja. Derfor må toppunktet på parabelen ligge midt mellom brennpunkt og styrelinje. Ja, et annet navn som er greit å få med, det er denne linja her, det er en slags midtlinje som går gjennom toppunktet på parabelen, som står loddrett på styrelinja. Og det kalles for aksen til parabelen.